Og det første jeg skal snakke om to begreper. Jeg har litt rusk i halsen i dag. Det de to begreper, samhandling og samarbeid. Det, vi bruker dem om hverandre, men det skjer ting på måten vi arbeider med som gjør at jeg vil presisere litt hva det er. For det som ble sagt om samhandlingsreformen, at det var en koordineringsreform. Og hvis dere går til engelsk litteratur, og prøve å se hva er samhandling, så handler det også om koordinering. Og det, gjerne snakker vi da om det sekvensielle forløpet til pasienter, så at de henvises fra fastlegen til sykehus, og så sykehuset sender dem til sykehjemmet, og så videre bortover. Det de ønsker at vi skal koordinere, det var jo det som var et hovedmål med samhandlingsreformen. Og den mest ekstreme formen for koordinering, det er jo pakkeforløpet. Hvor det helt nøyaktig skal nærmest være stoppeklokke for å fortelle hva det er. Mens det som kommer nå er da at vi også er nødt til å samarbeide bedre i team. Og det handler med at vi får en mye eldre befolkning, og kompleksiteten er mye større. Og ingen enkelttjeneste er i stand til å levere det en pasient trenger. Og det er ofte da skrøpelige pasienter som helst ikke skal forflyttes, for å si det som et hovedord. Og da må vi jobbe i et team omkring pasienten, og ikke sende han mellom oss. Og vi har jo kjent et form for teamarbeid nå allerede, men det er det at vi jobber parallelt og samtidig. Sånn at samhandling har liksom vært det her er, og det kommer nå til å forskyve seg mot samarbeid i team, som det måten vi skal jobbe på. Sånn at det vil si at når det heter plan for samhandling, så er det kanskje ikke bare godt nok. Jeg tror litt fremover i tid så blir det også samarbeid i team som blir saken. Og vi har allerede hatt meldinger som tar opp det med oppfølgingsteam og primærhelsetjenesteteam. Så tankene er her som kommer i den stortingsmeldingen her da, som gjorde det. Så, men jeg fortalte her selv også, som Sigrid jo nevnte, at vi har et helsetjeneste som bygger på et paradigme som en innbygger har en sykdom. Og det er slik at vi har forskning, faglige retningslinjer og det hele som knytter seg til enkeltdiagnoser. Og ikke nok med det, også finansieringer og kvalitetssikring og planlegging og organisering, så er det altså diagnosen som på en måte har grunnlaget. Og det, når jeg sier at en innbygger er en sykdom, så er det fordi at det vi vet om sykdommer, det har vi fra forskning, og forskning som da velger ut folk som har den sykdommen, helst bare den sykdommen, og som gjerne også heller ikke bruker noen andre medisiner enn det du skal ha for denne sykdommen. Så det er den kunnskapen vi har om det vi jobber med, altså enkeltsykdommer. Og så er det nesten ingen som har det lenger. De aller fleste som de to tredjedeler har flere kroniske sykdommer over 65 år, men de fleste er likevel også under 65 år til sammen. Og to tredjedeler helsebudsjettet går med til dem som har flere sykdommer. Så vi er ikke à jour med hvordan vi jobber og tenker i forhold til det som er blitt behovet. Og som dere ser også, den dominerer alle deler av helsetjenesten, med både sykehus og hjemmesykepleien, og også i innleggelser i sykehus. Og dem er da heller ikke forsket på, og derfor så vet vi så lite om det. Så og det er også sånn at dere ser interaksjoner, interaksjonstabeller på legemidler, så er det stort sett ene legemidler mot det andre. Men når 20% av dem over 70 år bruker mer enn 10 legemidler, så vet vi egentlig ikke fullt ut hva vi egentlig gjør når vi gir så mange medikamenter. For totalvirkninger har ingen prøvd å forske på. Denne figuren har jeg vist dere også, og gruppe 1 er den som vi på en måte har, som trenger samarbeid og samhandling. Og for de greier seg ofte ikke selv til å være med alene og skaffe seg de tjenestene de har behov for.
Og så i gruppe 2, som dem som blir akutt syke, som jeg snakket om, og det slag for eksempel, og hoftebrudd, og gruppe 3 da ofte mer medfødte problemer, neurologiske, psykiske problemer. Tilsammen så utgjør denne gruppa som trenger hjelp 20% av befolkningen. Halvparten av dem mottar offentlig hjelp, mens den andre halvparten ikke har hjelp stort sett hjemmefra eller rundt seg der de er. Så det en stor gruppe mennesker som av befolkningen som her. Gruppe 5 som nesten ikke trengt tjeneste, de utgjør 65%. Og så har vi dem som går vanligvis til fastlegen, og fastlegen og pasienten sammen greier og får til det som det behov for. Og det den sirkelen viser jo da hvor vi finner dem som det skal være som gjelder oppfølgingsteam, og gruppe 4 det som har primærhelseteam. Og for å ta det med primærhelseteam, så det da et målsetning at det skal bli lettere å komme seg til doktoren og skape helsefaglige tilbud. Fordi som jeg sier at legekontoret har blitt ganske innsnevret mot det det var før. Og det skal følges opp bedre dem som har kroniske sykdommer og skal bli mer forebyggende og proaktiv. Og skape mer helhetlig tilbud. Det er flotte målsetninger. Og dere vet at i allmennpraksis så det ikke så, og ja, kjennetegn skal jeg ta først da, og det, at det en god ledelse av praksisen, og at det andre helseprofesjoner til stede, og at det klima for samarbeid, og at det blir gjort lengre konsultasjonstid og større praksiser, mens mindre praksiser har en bedre tilgjengelighet. Dette er altså det som gode allmennpraksiser. Og oppgave for en sykepleier som da blitt ansatt på forsøksordninger i Norge. Det opplæring og involvering av pasienter og pårørende, og mellom, især mellom konsultasjoner, og følge opp med å ringe og høre hvordan det går, som det veldig sjelden at fastleger gjør. Og så det å bistå med koordinering av tjenestene, især dem som også får kommunale tjenester i tillegg, for alle har jo fastlege. Og så representerer fastlegen i tverrfaglige møter og også kontakt med hjemmebesøk straks etter utskrivning. Det en del som skrives ut direkte hjem og som ikke har kanskje det nettverket og tanker på det og hva som skal skje videre og har behov for at en sykepleier kommer på besøk. Og så det skadebehandling og det å være proaktiv og ta forebygging. Det som vi kjenne til jo problemer med legekontorer. Her ser dere listelengde i Europa. Norske legene har de korteste listene i hele Europa. Og vi har ikke noen god forklaring på hvorfor det, men i alle land så har vi det internasjonalt, så det en fastlegekrise i de landene som har fastlegeordninger. Så det ikke noe norsk fenomen. Og derfor så blir det liksom, jeg føler at det blir ikke en god diskusjon om hva som problemene, fordi at den felles for mange land, og kanskje alle vanskeligste i England, hvor fastlegeordningen egentlig har sin opprinnelse fra. Og hvis vi ser på en forskjell i Norge, som ikke har vært så mye diskutert, det jo hva slags bemanning har vi på legekontoret. Og her ser vi da hvordan det i de fleste andre land, det ligger jo på 4-7 forskjellige profesjoner på legekontor. Mens det i Norge da i snitt litt over 2. Det mange praksiser som består bare av en lege og en helsesekretær eller som hjelper til. Og det har mye med hvordan vi finansiert, og det har også mye med økonomi å gjøre. Men det har hvorfor det har blitt slik, da mer sammensatt enn det vi har trodd. Og det sier seg selv at det her ikke så godt egnet for personer som har kroniske sykdommer. Sånn som det bemannet i Norge nå blitt.
Så det oppfølgingsteam. Det ifølge da meldingen så handler det om innbyggere med sammensatte og komplekse behov, og som trenger et bredt og sett med tjenester. Og utfordringene, de jo barn og voksne og eldre, og det mye av det felles for dem, det især det med isolasjon og forebygging, jo noe som skal skje i hele livet og i alle tilfeller. Men fokus hos barn jo habilitering og læring, hos voksne kanskje mer det med bolig og sysselsetting, hos eldre så det funksjonsfall som hovedforskjell. Og hva slags team? Ja, vi har veldig mange team etter hvert, og jeg tror egentlig ikke vi må tenke litt nytt når det gjelder team, ikke sannsynligvis det ikke effektivt å ha forskjellige team for forskjellige problemer. Men de bør være mye mer generalistorientert enn de kanskje har vært. Og hvis vi ser på livet og utviklingen gjennom, så har jeg en som heter Laslett beskrevet det her, at vi har oppvekst og arbeidsliv og sprek pensjonist og alderdom. Og det han gjør et poeng av at det første, vi den første generasjonen, eller første, det første gang vi har det vi kaller sprek pensjonister. Det en relativt god økonomi, og vi relativt god helse. Det har ikke eksistert før, den gruppen. Mens da, det som bestemmer helsa vår, det gjerne det som finner ut mer og mer har med barndom å gjøre, og balansen mellom det som risiko og beskyttelse. Og det var en norsk lege fra en liten kommune, Bugernes, oppe i Kirkene, som først viste hvor sterk de faktorene var for barn, for hvordan det gikk med dem senere i livet. Sånn at forekomsten hos kroniske sykdommer, det ikke jamt fordelt i befolkningen, men det altså til dem som da har hatt en vanskelig barndom. Med traumer, både seksuelle overgrep og miste foreldre og foreldre med psykiske vansker. Og det setter preg og som gjør at de har en helt annen kurve også gjennom hele livet. Så når Bjarne Håkon Hansen i sin tid, som i oppstarten av samhandlingsreformen, snakket om venstreforskyvning, så tenkte han da at vi skal begynne å forebygge før vi blir gamle. Men vi må forebygge helt til venstre, altså nær sagt fra svangerskapet starte til barn og ungdom. Det der gevinstene ligger. Vi bruker absolutt mest penger på middelalderende når det gjelder forebygging. Med legemidler, fordi legemidlene får jo alle, og det ikke noe, og det ikke noe sammenheng i forebyggende arbeid på den måten at vi kunne ha tatt de midlene til også til barn og unge. Det mange milliarder som brukes på legemidler for blodtrykk og høyt kolesterol, benskjørhet og så videre bortover. Og det gir lite avkastning også. Så når jeg snakker om oppfølgingsteam, da, så tror jeg det at det viktigste er at du tenker, og som vi snakker om i pasientforløpet, at alle pasienter som mottar hjemmetjeneste har en primærkontakt som ansvarlig. For det, hvis du ser på fastlegeordningen, så kan du si det at det finns en lege som folk blir tildelt, og som da får og slik skape kontinuitet. Ikke nødvendigvis bare den eneste som gir helsetjenester, men det en person som skaper kontinuitet. Og det det behov for også i pleie og omsorg. Og jeg tror det, det veldig viktig at alle sammen som får tildelt tjenester får en koordinator. Og egentlig så jo det teamet, det pasienten og koordinator. Fordi at store deler av tida så er ting veldig stabile. Og det går, og lite skjer og er behov for. Men det når det blir vanskelig at en trenger å ha et team rundt seg. Og teamet består gjerne av de personene som har vært involvert og gitt tjenester til den som da blir plutselig dårligere, har et alvorlig funksjonsfall. Og det kan også gjelde spesialisthelsetjenesten. Så det teamet skal variere mye mer, og den skal skifte etter hva som behovene. Og basis for det jo kartlegging av det som funksjonssvikter, eller også funksjonsressurser som mulig å få til.
Så dette da oppfølgingsteamet, og hvis du ser til Harstad, så har de gjort en litt spesiell ordning, hvor de da har de vanlige tjenestene, men de har ansatt dem som da i midten her, som flere leger og sykepleiere og helsesøstre, ikke ansatt ved noen avdeling, de ansatt i kommunen, og slik da tilgjengelig og lov til å bruke av de øvrige tjenestene. Og det tror jeg man har fått til på en god måte, som gjør at du har de ressursene som i midten her, som felles ressurser. Så vil jeg også si at sykehuset kan godt være med også på tankegangen med helhetlig pasientforløp, slik det også har vært to bydeler i Oslo sammen med sykehuset, OUS, har da laget et tilsvarende forløp internt i sykehuset for den gruppen pasienter som vi snakker om. Ikke diagnosebasert, men på en måte en person som har et alvorlig funksjonsfall, for eksempel, som da legges inn for det. Funksjonsfall er ikke noe diagnose, dessverre. Hadde det vært det, så hadde det vært den vanligste diagnosen av alle. Så nye samhandlingsreformen kom med nye forløp, men fortsatt så er hjem, sykehushjem som er det vanligste. Men det som kom med samhandlingsreformen, det var hjem, øyeblikk, eventuelt øyeblikk hjelp, døgntilbud, så en innleggelse, intermediæravdeling, sykehus og hjem. Og de som fikk sånne forløp, i all hovedsak, så var det altså skrøpelige eldre. Og de som tåler forflytting minst av alle sammen. Og slik så fikk vi til at det skjedde også det som ikke ble uventet. Det ble økte med reinnleggelser, og det økte også med dødelighet i sykehjem etter opphold på sykehus. Men nå etter 2016 så er det fritt for kommunene om de vil fortsette med slike intermediæravdelinger. Så jeg skal komme tilbake til hva som var problemet med dem litt mer grunnig. Jeg kan selv bestemme om de skal ha slik, eller om de skal ta i bruk sitt eget sykehjem, for eksempel. Så er det helsefellesskap som Sigrid var inne på, og det er da fire grupper som er prioritert. Og den nye gruppen er da skrøpelig eldre. Den er ny, altså den var ikke med i samhandlingsreformen. Det heter pasienter med sammensatte behov. Og den største gruppa av alle de her, det er faktisk i hvert fall i kommunene, så er det de skrøpelige eldre. Og det interessante som jeg har sett nå fra Trondheim, det er jo det at to tredjedeler av hele helse- og sosialbudsjettet altså i kommunen går med til de siste tre leveårene. Og de siste tre leveårene så er vi alle sammen skrøpelige. Så det er den desidert største gruppen. Så hvis hun skal snakke med sykehuset om våre behov i kommunene, så er det skrøpelige eldre. Den tar to tredjedeler av våre budsjetter. Siste ti år går da er det 80% av budsjettet i kommunen som går med til personer som mottar. Og av dem som søker om kommunale tjenester første gang, så er det 63% skrøpelig allerede. Så det er jo en gruppe som er kjennetegnet da, av en generell funksjonssvikt i mange organ. Det er det som kjennetegner dem. Og det er litt problematisk fordi at mange av de her får jo diagnoser. Og diagnoser som gjør at de kalles for multisyke eller multimorbiditet. Men det er altså, hvis de begynner å bli undersøkt og tenke på det, så vil de finne funksjonssvikt i mange organer. Og det som vises først, og ofte mest felles for alle sammen, det er at de blir langsom og muskelsvak. De går langsomt, altså. Og de blir hjelpetrengende og det hele. Og de er sårbare. Vi kaller det for skrøpelig, men det ordet egentlig som burde vært satt på dem og brukt på dem, så har vært mye bedre og riktigere, det er sårbar. Sårbarhet er det som er. De skal behandles annerledes enn dem som har flere kroniske sykdommer. For du kan godt
ha flere kroniske sykdommer uten å være skrøpelig, og du kan bli skrøpelig uten å ha en eneste kronisk sykdom. Så det to helt forskjellige konsepter eller begrep som vi må vite om skal vi behandle folk riktig. De innlegges ofte og også reinnleggelser mange ganger. Og de utsatt da for utilsiktet hendelser både med legemidler og andre prosedyrer på sykehus. Og de har en høy dødelighet i samband med slike intervensjoner. Så og sårbarheten går selv på små stressfaktorer. En urinveisinfeksjon eller en kan gi et voldsomt funksjonsfall. For de greier seg så vidt, og så skal det lite til før det ramler ned og blir funksjonssvikt. Så som jeg sier da, og det viktig, og derfor synes jeg at det veldig bra at den gruppen blitt definert, og også for kommunene, for da kan kommunene si at det vi trenger, det hjelp til skrøpelige eldre, for det dem vi bruker nesten alle våre penger på. Og som jeg skal vise dere også, det også den gruppen vi kan behandle annerledes, og slik også frigjøre mye økonomiske midler til andre grupper. Det finnes flere måter å kartlegge det her på, men jeg vil anbefale at det som blir gjort, det da den kliniske skrøpelighetsskalaen som oversatt til norsk. Og det betyr at du skal, det en gradering her, og hvis du ser på den moderat skrøpelighet, så det den beskrevet som personer som må ha hjelp til alle aktiviteter utenfor hjemme med å stelle hjemme. De har problemer med å gå trapper, trenger hjelp til bading, og kan trenge litt hjelp til å kle på seg. Altså det ikke noe vanskelig for dere som vant til å jobbe med eldre, og beskrive dem, og finne ut hvor langt er skrøpeligheten kommet. De første som blir skrøpelige i 65 års alder. Og noen blir det ikke før de blir 95 år. Det en voldsom spredning. Og så en 4 meter gangtest. Den også veldig god å bruke, for den identifiserer tidlig fysisk og psykisk funksjonsfall. Og er veldig prediktiv for utviklingen videre, for hvor langt den kommet. Det mye viktigere enn sagt å måle 4 meter gangtest enn å måle blodtrykk. For det mye, det betyr mye mer for hvordan det går med deg videre i livet, at du har for hva du skal gjøre. Og det fine med det her, som jeg skal komme, det er mange ting vi kan gjøre med det. Så det vi snakker om da med skrøpelighet og kartlegging, så snakker vi om å finne den biologiske alderen, og ikke den kronologiske. Den kronologiske gjør at vi er veldig forskjellige. Så som jeg har vært inne på allerede da, så er det det med sårbarheten som er det viktigste, både med hendelser, underernæring og fysisk og kognitiv funksjonssvikt da. Og vi kan redusere mortalitet og risiko og øke funksjonsevne og livskvalitet. Derfor så er det viktig at vi kartlegger det, for vi kan gjøre noe med det. Så i primærhelsetjenesten, hvis man ser på litteraturen, så skal det anbefalt at det gjøres når pasienter henvender seg og ber om hjelp første gang. Da vil dere fange opp veldig mange av dem som skrøpelige. Og når det skjer alvorlig funksjonssvikt, så skal det alltid gjøres. Og når det reviderer hjelpebehovet, så kan man også bruke det. Og legemiddelgjennomgang og nedtrapping som skal settes i gang, som anbefalt. Og i sykehus inngår det jo selvfølgelig bred geriatrisk vurdering, men også for alle som skal opereres bør kartlegges. Og den legen som har oversatt det her kliniske skalaen, han anestesilege, for å si det sånn. De gjør det for å sikre seg mot at det blir gjort noe galt. Og så kan vi forebygge både akutinnleggelser og reinnleggelser i samband med det her. Så det vi snakker om er jo slutten av livet, og du kan si at spørsmålet er det slik vi jobber nå, at vi prøver å strekke ut den siste delen av livet, den dårligste delen av livet, kvalitetsmessig, hvor vi er veldig hjelpetrengende, eller kan vi få til at det her blir slik at vi
bevare funksjonsevnen på en bedre måte, sånn at vi får en høyere livskvalitet og høyere autonomi siste del av livet vårt i stedet. For det ser vi på, hvis man kaller det terskel på hjelpebehov, så blir det mye, jo mer slakk den kurven så jo lengre blir hjelpebehovet A framfor B, når du ser på det her. Slik at får vi til å øke funksjonsevnen og bedre funksjonsevnen, så sparer vi også veldig mye utgifter. For dette er den store gruppen, den tar jo 2/3 av budsjettet de siste 3 årene som det her er snakk om. Så vi lever lenger nå uten hjelpebehov, det gjør vi. Så mye tyder på at det her er den eldrebølgen som kommer, kanskje ikke er så svær som en egentlig trenger å bli, hvis vi bare gjør det, tar imot den på rett måten. Men hvis du går inn i alderen 85 år, så er det så stor forskjell. Det er ikke til å tro av og til. Vi hører stadig om disse her 99-åringene som liksom er så gode og sprek og alt mulig. Og det er glansbildet av noen som er så heldig å komme så langt. Men de aller fleste av oss blir hjelpetrengende og får en 3-5 år hvor vi har ganske stor behov for hjelp. Så det er bare å forberede seg på. En tror at en selv kommer aldri dit, men de fleste av oss kommer dit. Det er noen som slipper fordi at de får en alvorlig akutt sykdom og dør før de kommer til den alderen her. Men vi ser livet som et forløp, så er vi veldig like for hvordan vi blir. Og når det gjelder sykehusopphold og skrøpelige eldre, så kommer de tilbake til kommunen, og da er de ofte helt ned på felgen, fordi at sykehuset skriver dem ut med det samme, de er ferdige med det medisinske og kirurgiske. Og da, så når de blir reinnlagt, så er det som regel ikke den sykdommen som de blir behandlet for, som har gått galt med, men det er andre ting de får problemer med. Og så blir årsaken til reinnleggelse. Over halvparten blir innlagt av andre grunner enn den opprinnelige grunnen som de ble lagt inn. Sånn at derfor blir da rehabilitering, eller også noe kalles det prehabilitering, for at den starter med å styrke de skrøpelige eldre før de blir innlagt, eller det første som skjer med det samme de blir innlagt. At den starter en oppbygging, både fysisk og psykisk, for at de skal tåle det de skal gjennom. For det viser at den største risikofaktoren for skrøpelige eldre er å bli reinnlagt. Da begynner de på en karriere hvor de blir reinnlagt og reinnlagt og reinnlagt, og så dør de. Så det er den høyeste risikoen. Så når det skjer, så har vi en person som har store problemer. Så den artikkelen her synes jeg er veldig god. Den kaller for et posthospitalt syndrom. Og det er kjennetegnet veldig på hva vi snakker om. Og så kan jeg ta noen gode eksempler på ting som har vært gjort, som viser at det kan gjøres noe. Her er slagpasienter, som da, det var jo tidlig 90-tallet, var ikke det? Eller 90-tallet, det ble såkalt slagenheter på sykehus. Og etter den geriatriske modellen for teamarbeid, så laget de et team på sykehuset som jobbet parallelt. Og det teamet ble med, eller i hvert fall en representant, ble med ut i kommunen og videreførte det her i samarbeid med hjemmesykepleie og fastlege. Og det som det her står, det gevinsten som de så, de fikk til i overlevelse og funksjonsemne, det varte i 5 år. Når det var etterundersøkelse. Det var mye bedre funksjonsevne, og det var flere som levde av dem som hadde fått dette teamarbeidet og overføringen til kommunene. Og du kan si at dette er det best dokumenterte samarbeidet i team, som over hele verden har de fått til det, akkurat det samme. Men hvor mange steder er det i Norge i dag hvor de blir med pasienten hjem, og videreføre teamarbeidet i samarbeid med kommunen og få til den kompetanseoverføringen som er nødvendig for slagpasienter. Det vet ikke jeg så mye om. Men det er altså det best dokumenterte tilfellet, som måten å gjøre det på, og som kan brukes.
Så har vi det her fra samarbeid mellom geriatri og ortopedi, hvor du så at dem som ble, kom til, skulle utskrives fra geriatrisk avdeling, hadde var det over dobbelt så mange som kunne skrives ut rett hjem. Tenk på det. Hvor vi har så store problem, og sykehuset klager på at vi ikke har sykehjemsplasser nok. De selv kan gjøre det umulig. Og jeg synes det veldig ofte blir glemt at vi har noe som heter hjemmesykepleie. Og at den kanskje den viktigste og største faktoren vi kan sette i verk da. Og her blir det også videreført i kommunen da, i samarbeid. Så har vi det her som i Tromsø, pasientsentrert helseteam. Der dannes det et team på sykehuset, som når det oppstår et behov i kommunen, så opprettes det et felles team, hvor det lager en behandlingsplan for denne, og dere ser hvor fantastiske resultatene det er. 43% redusert dødelighet etter 66 måneder. Bare for å nevne det. Og mye mindre bruk av andre ressurser også. Så har vi det som var på en intermediæravdeling i Trondheim, som da ble anbefalt å gjøre også i samhandlingsreformen, og en av årsakene til oppretting av sånne intermediæravdelinger var den her. Men det som, her ser dere resultatet, altså det er jo tre ganger så mange som klarer seg selv, og det er halvering av renleggelse, og det er halvering av dødelighet. Fantastiske resultater. Men det som skjedde var jo det at det ble lagt penger i det her, økonomi. Og rådmenn tenker jo penger. Og kommunene slo seg sammen og laget store intermediæravdelingene, og som lå like ved sykehuset, altså like langt transport og forflytting ble også omfattende. Og så kopierte de ikke det som var suksessfaktorene bak det her. Og ta det her, det er da at det var økt lege- og sykepleiebemanning, det var for så vidt, sammenlignet med sykehjemmet, men det var en bred tverrfaglig vurdering og oppfølging, altså med geriatrisk støtte fra spesialisthelsetjenesten. De brukte samme modell, den brede geriatriske modellen for teamsamarbeid. Det var ansettelse av erfarne allmennleger. De hadde også sykehusleger i starten, men det viste seg at sykehuslegerne, når de tok imot pasienter på denne intermediæravdelingen, så videreførte de arbeidet med å fortsette utredning, og ikke rehabilitering på tanke på at de skulle hjem. De kunne være der inntil tre uker. De her intermediæravdelingene er jo stort sett 3-4 dager skal oppholde, og det er en dårlig behandling av eldre, altså. Det synes rett og slett det er skadelig for dem å få disse forflyttingene med så tette mellomrom. Legemiddelgjennomgang, ofte med vesentlig reduksjon i forhold til det som var utskrevet fra sykehuset. Og tett samarbeid med pårørende, og også med hjemmetjenesten. Underveis. Og når det ble veldig sentralisering av de intermediæravdelingene, så ble samarbeid også med dem som skulle ta over videre veldig dårlig. Og det som vi vet veldig godt, og det beste, det er fysisk trening. Det er det som hjelper best på funksjonsevne. Det er altså musklene som svekkes, som er kardinalsymptomet på skrøpelighet, men det er også musklene som greier å påvirke alle de andre organene også, viser seg. Sånn at vi får i gang de eldre, så blir det bedre med hjertekarret også, for å si slik det andre store problemet. Og de bevarer sitt sosiale nettverk også bedre. Og sosialt nettverk, dem som har et bra sosialt nettverk, eller får vi greier å bygge et sosialt nettverk for, har 30% mindre behov for helsetjenester enn dem som ikke har det. Altså, god, sunt kosthold og god hygiene kjenner vi jo godt til fra de siste erfaringene med pandemien vår. Og så er det avmedisinering som er veldig viktig. De tåler ikke medikamenter på en måte som de gjør, som de skulle. Så dette er jo noe som vi får til, og greier vi å få til teamarbeid rundt dette her, og da som en innsats, ikke som en varig ting, men en innsats
når folk får funksjonsfall, så har vi gjort det riktig. Og så er det da det her med, som nå også, at sykehuset skal bli mer utadvendt. Og det sykehuset tenker på, det ser jeg på nå da, som aktiviteter, de tenker på å få pasienter hjem til kommunen, eller opprette spesialisthelsetjenester i kommunen. Og kommunene må stille opp for å få det til da. Det de opptatt av, og det de selvfølgelig rett å være opptatt av. Men det ikke en god modell utifra. Den blir som regel dyrere behandling, og med unntak av slag, så er det vært veldig vanskelig å påvise helseeffekter for noe av de andre gruppene som det blir gjort med. Det som derimot gjelder hjemmesykehus, det den andre formen som har størst utbredelse i verden, og som brukes, og hvor resultatene mye bedre, det altså at når kjente personer med kronisk sykdom blir utredet i akuttmottaket, så blir de returnert hjem sammen med en person fra et teamet ved avdelingen, og gjerne en sykepleier backet opp av en lege. Og de utskrives ikke når de går ut døra, men etter en 2-3 dager, hvor det blir stabilitet, og de har fått en kompetanseoverføring fra den avdelingen som var aktuell. Og de beste resultatene viste seg etter hvert. Det oppnådde de faktisk med at helsetjenesten rykket ut i spesialisthelsetjenesten. Og det er jo klart det kan virke krevende. Det går greit i en stor by. Men i Norge kan vi bruke noe da videokonferanser og andre hjelpemidler for å få det her til. Og det totalt sett så kan det også bistå med tidlig hjemsending av pasienten, med at de gjør det på en måte her, at de ikke skriver dem ut, men har spesialisthelsen følge pasientene med ansvaret. Og det her gjelder i første rekke dem med flere kroniske sykdommer, og ikke minst skrøpelige eldre, hvor en da samlet sett fikk det en kostnadsreduksjon på 30% med en sånn oppfølging. Så det at sykehuset gjør seg tilgjengelig, slik at vi slipper å legge inn skrøpelige eldre, men kan beholde dem hjemme, så gjør vi en kjempegod jobb og unngår innleggelse og reinnleggelse for dem det gjelder. Og det gjelder de aller fleste som kommer fra kommunen, som dere ber om å få innlagt. Så deltakerne i omsorgen, som jeg var inne på, det ca. 500 000 som får hjelp av det offentlige, og 500 000 som får, ja, det heter like person og ikke like mann, som en viktig del av arbeidet. Så spesialisthelsetjenesten er veldig viktig for når vi har bruk for dem, men når det gjelder det som vår hovedoppgave, som skrøpelig eldre, så det den gruppen som pleie- og omsorgstjenestene har mye å gjøre. Det greit.